get it off your chest. Det er forbanto for meg. Vi vet jo at det kommer, og vi har snakket om det i veka at det kommer. Og så går det 12 sekunder, og så får du han rett i revet. Så det er... Nei, jeg er irritert nå. Ja, som vanlig så er han herlig rett på sak av Jostein Grinhaug. Hva med lagoppstillingen? Ja, nei, jeg er kjedelig i det. Det blir de samme edler denne gangen. Artig å tape i tippeliggende når vinner sier det ikke ligger han tross alt. Nei, det er ikke det. Det er forbannet irriterende å tape. Se litt om innsatsen til keeperen din. Nei, jeg har vært litt spent på han, for han er jo gammel uten hår. Så han er en brukbar keeper. Og i tillegg til en knakende kjekke fyr. Det er bare bra det. Et nyoppbruket lag fra Haugesund er vel ikke det du frykter aller mest. Vi kommer her med frisk mot, så jeg tvekker for at det blir 5-1 i dag. Du sier så. Ja, det er alltid mulig. Blir litt naive i en liten periode der, og da er det smokk-smokk, og så er det 2-1, og så klarer vi å få utligningen. Så da kan jeg ikke deppe for mye. Det viser jo en enorm moral i laget når de klarer å komme tilbake til 2 så kjappe. Jo, men svart. Hvis vi ikke har moral i laget, så rykker vi rett ned, det kan jeg si. Thomas Sørum skulle kanskje blitt matchen her på slutten. Ja da, men nå fikk han en pinne i dag, og så rekner vi med det blir et par til i løpet av året. Blir det en pinne i kveld? Nei, slutt på det.